Yo, Ege Leo. Oi, dags geen check het echte mansdominerende Irke. Hij is gewaren type te leen aan Norges beste fotografen. Hey, Dexa Leo. Hey, ging weer. De duurste is gewaren beetje minder dag. Ja, we komen in dan. Oké, Perren, doe me voor Clara. Cashier, categorie R. Jeg tenkte liksom å gå litt sånn nært og ta en titt på elementene egentlig, da, i skogen. For det er jo... Her snakker vi, men jeg sitter og lurer på for eksempel, hvorfor stiller du ut en bilde som du tydeligvis ikke har hatt god nok tid til å ta? Altså, hva er det med det? Jeg har jo... Nei, jeg mener, du har jo ikke hatt tid til å fjerne fruktene engang før du tok den bildet. Du ser jo ikke mammahullet eller noen ting der. Nei, men den skulle være der. Jeg tenkte, man må jo prøve å være litt mystisk, da. Typen min har kjent det. Han lager kunst ut av frukt, mammahull og primstav. Og nå skal jeg være objektet.